Välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Ja, det var länge sedan. Jag har dröjde, men jag har mått tatt lite vare på mig själv. Det kommer en annan video i förhåll till hva jag har gjort och hur jag har varit, eller jag har egentligen bara varit hemma, men nu må jag, det är söknadsfrist 31 mars till farmen. Och jag har tänkt att börja min på farmen. Nej, inte mig. Är du äckel? Ta skärm upp då, inte jag. Okej, men må jag fall med, jag har varit gått in på TV2 lite nu. Och så meld på här. Casting. Hej och välkommen. Som söker till farmen. Svar ärlig utfyllande på spörsmål. Du kan vara rädd för att by på dig själv. Før du begynner, pass på at du har bilder av deg selv, klare bilder av ansikt, helfigur og et valgfritt. Vi anbefaler deg å lage et kort og enkel videopresentasjon. Gjør du det, er det viktig at vi ser og hører deg tydelig, så vi får et reelt inntrykk av hvem du er. Videoen kan filme, kan du filme med mobilkamera. Men da må jeg finne bilder etterpå da. Så kan du se, jeg heter Amanda. Amanda Caroline Nymoen Larsen. E-post Amanda K. Larsen på gmail.com. Telefonnummer 83. Et ansiktsbilde og hele figur. Men vi kan gå inn på bilder som vi tar på. Jeg er fødselsdatoen 039. Men så det er Skudeneshavn. 4280. Og jeg er dessverre singel. Jeg håper jeg, det har vel egentlig ingenting å si egentlig. Om jeg har barn, nei. Svar ikke. Hvis du har barn oppi alt, nei, yrke. Jeg er da en barne- og ungdomsarbeider. Fødeland. Jeg er med født i Norge. Videregående skole. Ja. For jeg har ikke høyskole eller universitet. Dialekt. Karmøy dialekt. Religion. Jeg har ingen religion. Ateist. Jeg vet ikke hva dere er. Jeg tar høyde. Må vi ha vekt? Kødder du med trynet mitt? Jeg er i hvert fall ei vekta for å faktisk ikke se. Du får bare lov å være 150 kilo hvis du skal være du har på kamera, ok, det er ikke det da, men skal vi se. Hva? Instagram. Det er ikke så selv. Hvis du ønsker på vegne av noen, men nei. Jeg vet ikke hvorfor vil du delta på farmen. Jeg vil delta på farmen. Fordi jeg ønsker opplevelser og finne litt mer ut av hvordan det er å leve som de eldre gjorde. Jeg har ikke noe perspektiv på dette, etter så
som jeg er såpass ung. Jeg vil også delta på Farmen for å lære mer om gårdsbruk og bli kjent med dyrene. Jeg heter Amanda, er 20 år, født 1999, født i år 1999. Og mine spesielle egenskaper viser god omsorg, kan bli lett irritert om jeg ikke, altså det høres jo litt feil ut at jeg blir irritert hvis jeg ikke får det som jeg vil, men jeg blir irritert hvis jeg ikke får til ting, liksom. Ting til. Eller om andre slenger med kjeften. Jeg er også opptatt av likestilling. Skrive så jækla masse. For da kan jeg komme tilbake når jeg er ferdig. Ja, det er masse jeg skal skrive. Så jeg skal se. Ja. Vi tar oss og snakkes når jeg har fulgt ut sånne kjedelige ting. Så, ja. Det som skjer nå da, er at jeg har fulgt ut masse ting som jeg, ja, altså det er liksom ikke så viktig, altså det er forhold til mitt til slakt og forhold til dyr, om det er noen dyr jeg er redde, om hva jeg tror som vil være min største utfordring inne på gården. Om jeg er god til å lage mat, om jeg er handy, og nei, det er jeg ikke. Også om jeg kan håndarbeid, og det kan jeg jo. Også det som jeg har prøvd å få fram deg i dette her, er at vi som er yngre, jeg er jo bare 20 år. Vi som er yngre, vi bør få lov å være med på sånne program. For å vise at vi faktisk kan noe med, og vi er brukende. Vi er ikke bare disse som sitter på dataen og telefonen og later oss og ja, Gud vet hva. Vi kan ganske masse, så jeg har liksom prøvd å få med dette her, at det er viktig at de i TV2-produksjonen viser at de er stolte av våre, eller altså den neste generasjonen som er med, og de som er yngre, liksom. Og at de må faktisk tørre å ta oss med. Så vi ber til Gud om at dette går med. Ja! Jeg har med til på Farmen. Vi krysser fingrene for at jeg kommer inn, og hvis jeg ikke kommer inn, så er det bare fordi at de tør ikke. De er redde for å ta inn og satse. For å satse på det yngre. Nei. Men jeg håper at du likte denne videoen her, og hvis du likte den, så må du huske å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi igjen i neste video. Ha det!